Takk for det. For Høyres side så mener vi at regelverket som regjeringen har lagt opp til for komplisert, det for byråkratisk, og det betydelig for strenge krav for å få investeringstilskuddet. Et eksempel på dette søster Ninas sykehjem i Jevnaker, som siden 50-tallet har drevet med 34 private plasser, som nå ønsker å modernisere og bygge om til 50 rom. De får ikke investeringstilskudd, fordi vertskommunen har full dekning, og de som bruker dette i dag, det Oslo kommune, det Gjerdrum kommune, det Ringerike kommune, og ikke Jevnaker kommune. Dermed er det ingen kommuner som kan, vil eller burde stille garanti i 30 år for dette sykehjemmet. Resultatet at de har holdt på nå i årevis med et ombyggingsprosjekt, hvor alle ønsker det, men hvor regjeringen har lagt et så dårlig regelverk at man har glemt de interkommunale tilbudene i privat regi for å løse køene, gjerne i forbindelse med samhandlingsreformen. Hvordan vil statsråden bidra til at interkommunale tilbud får finansiering? Statsråd Strøm-Erichsen. Det ikke noe i veien for at man kan gå sammen flere kommuner og bygge ut, enten det lokalmedisinske senter eller det sykehjemsplasser. Vi økte tilskuddet i fjor, slik at man får nå tilskudd på 916 000 kroner per sykehjemsplass, og 687 000 per heldøgns omsorgsplass. Det ikke noe i veien for at kommunene kan bygge. Det kommunene som må gjøre vurdering om de har behov for dette eller ikke. Hvis de ønsker å samarbeide med andre, med ideelle eller med boligbyggelag, så det anledning til det. Jeg har også fått de tilbakemeldingene om at noen opplever dette for komplisert. Andre klarer å gjennomføre det, blant annet Haugesund har klart å gjøre det. Da må vi se hva det som gjør at man får det til i Haugesund, og ikke får det til andre steder. Og så har vi også satt i gang et prosjekt i regi av Fafo, som ser på hva det som gjør at noen kommuner lykkes med utbygging av eldreomsorgen, og andre gjør det ikke.